Yes, da er vi her med Jan Ivar Bulli og Endre Langås. Vi nå I Oslo, det lørdag, morgen søndag, og da det kamp på Bekkelaget. Bulli, hva tenker du om kampen I morgen? Nei, kampen I morgen blir tøff den. Men vi har jo jobbet hardt på trening, og jeg føler at jeg I bra form. Jeg føler at guttene I bra form, så vi skal kunne gjøre en bra match I morgen. Ja, Endre, du er enig? Ja, jeg enig, men vi har jo mye å se opp til siste kamp. Spilte veldig bra da, så hvis vi klarer å komme på samme nivå, alle sammen, så tror jeg det kunne gå bra. Endre, noe spesielt BHK har hatt fokus på trening den siste uka, inn mot Bekkelagskampen? Angrepsspill, terpa mer på angrepsspill, etablert angrepsspill, mest. Så det har vært mye kontringer og sånne ting, men jeg føler at forsvaret sitt, keeperspillet bra, så vi har nesten ikke sluppet inn mål I sesongen her, så det skjer veldig bra. Endre sier at kontringer blir et viktig tema, Bulli, og du som kontringsspesialist. Nei, som kontringsspesialist. Ja, greit, beklager for det. Men så vi får se litt tempo fra guttene I morgen. Ja, det håper jeg endelig, altså. Vi har jo noen raske spillere. Selv om her rimelig rask han som sitter siden av meg, så har vi jo deg og... jeg kunne nesten nevnt hele laget, men... Så vi... At vi burde kjøre mer på fart, ja. Ja. Sånn dagen før kamp, når man på sånne ture, hva det man gjør for å koble litt av og tenke på andre ting? Det noe spesielt dere, eller vi da, bedriver tiden med? Da spiller vi bløff poker. Bløff poker? Ja, det fantastisk. Hvem best I det? Meg. Du best? Du best? Det faktisk jeg som best I bløffet. Ja. Ja, han ryker først ut, for han best å bløffe, så han ryker ut. Ja, ok. Ja. Sånn, mellom nordmenn og svensker da, dere bedre enn svensker? Siden det dem spill, så vil jeg si at altså, dem burde jo være mye bedre enn oss, men altså, vi knuser dem. Hallo, Binari, Jonathan, eneste stabil der I Fredde. Ja, Jonathan helt klart avvist. Han ja, ja. Bonny Bøtta. Sånn helt til slutt, hvordan resultat vil dere tippe I morgen til kappen? Endre, du kan få du vil. Jeg tror vi skårer... Over 28 mål, og vi slipper inn under 24. Bør du jo? Jeg bruker ikke å tippe, men jeg tipper at vi vinner. Ja, men det fair and square. Takk for intervjuet, gutta. Kost dere med bløff-poker. Takk. Yes.